Nei, det var i 2016, der Sjøfronten valgte å gå inn på en 20 års vedlikeholdsavtale total. Og i totalavtalen så tar vi vare på byggene, alle fasader utvendig, hele uteområdet, egentlig alt. Kort vel kom inn i bildet når vi etter tre års drift hadde behov for utvendig vedlikehold, blant annet malerarbeid. Vi ligger praktfullt til, men det er også veldig værhårdt. Det første vi gjorde var å vaske ned alle byggene, for de var faktisk ganske skitten, og det samme gjaldt hele uteområdet. Så malte vi alt treverk med en brannhemmende maling. Også impregnerte vi absolutt all betong med nanocoating, som gjør at ikke de vil bli grønn, de holder vannet unna og gir en stor miljøeffekt. Vi vil gjerne ha en standard som er tilnærmet førsteklasse hotellstandard på alt som gjelder områder utenom den enkelte leilighet. Så har vi de ukentlige oppgavene, det å holde det renhold innvendig, trappeganger, i gangene, i heisene, veggene. Altså det å holde byggene ren i fellesarealene innvendig. Og så har vi vaktmestertjenester, det skiftes lyspærer, kontrolleres alt som skal kontrolleres i forhold til forskrifter og brann og andre ting. Og sånn holder vi på egentlig, og vil holde på de neste 20 årene med å vedlikeholde. Vi ser jo det at prisene har gått betydelig opp på disse 4 årene vi har vært her. Og vi vet jo også av samtaler med meglere at en vesentlig årsak er den måten det vedlikeholdes på. Og at det opprettholdes en solid standard på utearealer osv. Det har alt å si når det gjelder verdiutviklingen. Og så har vi utviklet dette systemet Bluetag. Og det høres gjerne ut som vi som alle andre har utviklet noe, men det er faktisk noe som har pågått siden 2009. Det er lagt ned en utvikling på 20 millioner. Så hver eneste dag det er noen, enten de vasker trappene eller om de maler bygget, så fremstår det en rapport med bilder og dokumentasjon. Og det ligger tilgjengelig på web for kunder, og de kan følge alt som skjer. Så hjelper det oss i styret betydelig at de har Bluetag, altså rapporteringssystemet, der vi kan følge med til enhver tid hva som er gjort og hva som er planlagt gjort på anlegget. Det benytter vi oss av nesten daglig. Så det er veldig, veldig bra. Jeg har bare godt å si om det samarbeidet. Både med administrasjonen, med markedsavdelingen, som vi har jobbet en del sammen med, og ikke minst de medarbeidene som går her til dagen, daglig og ukentlig, og gjør jobbene. Veldig behagelige folk å jobbe sammen med. Så det gjør hverdagen vår veldig mye lettere. Når jeg treffer folk på gaten, så er det liksom alltid et godt ord å få om de folkene som jobber her, og holder det rent og pent rundt oss. Så det er bare godt å si.